Ja, dagen derpå etter 0-2 i toppoppgjøret mot Molde, Kjetil. Vi snakket jo litt rett etter kampen i går. Jeg vet ikke om nå når du har fått det litt mer på avstand. Er det liksom ekstra bitter at det er nettopp mot en gullrival man avgir poeng sånn, eller er det fortsatt stort sett fornøyd med prestasjonen? Ja, jeg har nå fått sett igjennom kampen, og jeg er utrolig stolt av den prestasjonen vi gjør i første omgang. Det er solid, fantastisk gjenvinningsspill. Det er en ting som gjenstår i den kampen som vi ikke er gode nok på. Det er A3, og vi skal jobbe beinhardt med den delen av spillet nå. For det er det vanskeligste i fotball, og det blir vanskeligere og vanskeligere. For det blir flere og flere motstandere, nærmere og nærmere målet til motstanderen. Og selv Molde gjør det, det var ikke deres plan. De hadde en plan A og en plan B, men de måtte kaste plan A etter 5 minutter. Så det skal vi være litt stolt over. Og så krever det kløkt fra oss i trenerteamet, og det krever en spillergruppe som tar læring fort. Men det er utrolig mye i den kampen her som vi kan si oss veldig fornøyd med. Ja, når du sier A3, så mener du da siste tredjedel på banen? Det er et annet ord for siste tredjedel, så har vi tydeliggjort det. Nå er det Stabæk på søndag. Det er et Stabæk-lag som kommer med 4 strake tap, 5 poeng og ligger foreløpig på nedrykksplass. Men det er ujevnt antall kamper spilt selvfølgelig i ligaen nå. Men det er et litt annet type kamppille, kanskje? Nei, ikke nødvendigvis. Jeg tror Stabæk blir tvunget til å forsvare seg lavt en del de også. Og så tror jeg at de kommer til å ha en plan om å kunne kontre mer. De har bra løpskraft eller fart. På om det blir 2 eller 3 oppe, det må vi se på, men veldig mye av det vi kommer til å ha fokus på, det handler om hvordan vi skal bryte ned en lavtliggende motstander, og det viktigste virkemidlet det er gjenvinningsspillet, og det var på et høyt nivå. Så det blir de der detaljene i forhold til siste tredjedel, det blir å se om vi klarer å produsere samme energi og trykk som vi hadde inn i denne kampen. Så alt det er det fine, at det er alltid nye muligheter, og vi kan reversere oss ganske fort igjen. Spillerne er helt skuffet over at ikke de ikke får bedre betalt, men også må vi lære fort. Molde er bedre enn oss på én ting i går, og det er dødballer. Og det blir avgjørende. Så det er mange ting i fotballkamper som gjør at du kan vippe en kamp i ditt favør. Så jeg håper det at vi evner å bygge opp den samme energien og lære fort. Siste du sa til meg i går etter kampslutt var at du skulle hjem og se Stabæk på TV. Fikk du noe ut av det du rakk å se fra den kampen? Nei, jeg fikk jo bare sett andre omganger, og det var jo utvisning, og de spilte med 10 mann, så det ble bortkastet tid egentlig. Så vi bruker heller tid på første omgangen og de øvrige kampene Stabæk har spilt. Men det blir mer for å ha en prestasjon til spillerne som er konkret, tydelig, kort. Og så skal vi ha litt ekstra redskaper både inn mot enkeltspillere og hvordan vi skal forberede oss. Men det blir ikke mye informasjon til spillerne nå, for det er ikke de mottagelige for. Helt til slutt, Solbakken gikk ut med skade i går. Tvilsomt at han er tilbake igjen på søndag. Jeg så også Pernambuco gikk av trening her med noe som så ut som en kjenning i hamstringen. Du har nok sperret til å starte et lag selvfølgelig mot Stabæk, men hvordan tanker gjør du der rundt den venstre vingen? Først og fremst må vi, akkurat i dette øyeblikk, så er Ola tar MR. Så vi får nå få et svar fra det. Det er ikke ensbetydende med at dette blir operasjoner ute i x antall uker, så vi får se. Men sannsynlig har du rett, og så har vi alltid alternativer vi kan sette inn. Og så er det bare viktig at vi velger det rette. Så det må vi bruke litt tid på når vi har fått svaret på MR-et. Og Pernambuco er et av alternativene, selv om man går ut her i dag med en litt vondt i en hamstring. Det er bare litt slitasje, tror jeg. Ja, 2 dager igjen til kamp mot Stabæk, altså ikke så mye tid å rette på tingene kanskje, men det ser ut som dere trener godt. Ja, nei, igjen
det, vi er noe heldige da, for det at vi har en veldig sånn offensiv tilnærming til det vi gjør, og så er vi selvfølgelig veldig skuffet til at vi ikke skårer. Men vi skal være veldig konkret med hva vi skal ta tak i nå, og det blir en utrolig artig prosess. Det er, sånne, det er den type prosesser som er artig, og vi har vært der før, og vi har håndtert det før, og vi har kommet godt ut av det, og det skal vi gjøre denne gangen også. Takk skal du ha, og lykke til med Stabæk. Lige så.